Enda i gang sier vi vel møtt til ny time i Romerbrevet. Enda i gang, og nå er det kapittel 8 det dreier seg om. Først skal vi be sammen. I Jesu navn går vi til bords enda i gang. For å spise og drikke av ditt ord. Og vi sier deg, Gud, til evig ære, og oss til gagn, så får vi mat i Jesu navn. Amen. Denne gangen skal vi ha for oss første omgang, kapittel 8, og vers 28, 29 og 30. Nå tar vi deg først. Men for sammenhengens skyld så skal vi også lese de to siste versene fra forrige gang, vers 26 og 27. Og her kommer også ånden oss til hjelp i vår skrøpelighet. For vi vet ikke hva vi skal be om slik vi burde, men ånden selv går i forbønn for oss med sukk som ikke rommes i ord. Men han som gransker hjertene vet hva ånden trakter etter. For det er etter Guds vilje han går i forbønn for de hellige. For vi vet at alle ting samvirker til gode for dem som elsker Gud, dem som etter hans råd er kalt. For dem som han forutkjente, dem har han også forutbestemt til å bli likedannet med hans sønns bilde, for at han skulle være den første fødte blant mange brødre. Og dem som han forutbestemte til dette, dem har han også kalt. Og dem som han har kalt, dem har han også rettferdiggjort. Og dem som han har rettferdiggjort, dem har han også herliggjort. Vi hørte i siste time at Gud vet at det er vanskelig for Guds barn med tanke på de prøvelser og vanskeligheter som møter oss i denne verden. Og at Gud har medynk med oss i vår skrøpelighet. Og det har han forutsett, men han har altså med sin hellige ånd som har tatt bolig i vårt hjerte, så han har ordnet det sånn at der har du en forbeder. Om du har mange andre forbeder, det kan godt være det, eller du ingen har. Men du har en i ditt eget hjerte, du som hører Jesus til. Og det er altså den hellige ånd. Du kan ikke skjønne ordene han ber om, men han sukker og råber til Gud, og hans attrøy er altså liv og fred, det evige liv, fullkommen harmoni. Han ber om det du trenger til for å komme gjennom denne verden, for å nå det fullkomne Guds rike. Og Faderen som gransker hjertet, han hører, og det er også etter Guds vilje, han har ordnet det slik. Men så avslutter vi noe av dette og svarer Gud, han som hører. Kommer vi vers 28, for vi vet, her er det også noe av dette, den hellige ånd har lagt en overbevisning inn hos Paulus, og han vil gjerne også legge den samme overbevisning inn i ditt hjerte, for vi vet. Vi vet noe utifra dette, at alle ting samvirker til gode for dem som elsker Gud, dem som etter hans råd er kalt. Her møter vi noe forunderlig. Her er det snakk om alle ting, alt det et Guds barn møter i denne verden. Og her kan vi godt ta med, ikke bare det vi må lide for Jesu navn selv, men også alt det andre som du møter i denne verden. Bare ta et eksempel. Vi som sitter her nå i denne dagen, vi sitter her 25. mars 2020. Vi er bare fire stykker samlet i dag. Det er det her som sitter her som steller med det alt sammen. Jeg har tre tilhørere her jeg sitter. Og grunnen det er dette med den koronavirusen, der ikke vi har lov til å samles noe mer. Flere eller ganske få.
Nå er det 14 dager siden det begynte å bryte ut her hos oss i Norge. Skoler ble stengt og så videre. Hva dette vil føre til for den enkelte, det vet vi jo ikke enda. Noen vil bli syke. Noen vil dø. For noen får det økonomiske konsekvenser. Sosiale konsekvenser. Arbeid og så videre. Og for noen av det mange ting som vi vet ikke enda. Men én ting vet Guds barn. Det vi leser her, for at alle ting skal tjene dem til gode, som elsker Gud, og som etter hans råd er kalt. Jeg tror bare dette som et eksempel. Men det er viktig å vite noen slike ting. Først, hvem er det da snakk om her? Det er ikke alle mennesker. Det står her om de som elsker Gud, og som etter hans råd er kalt. Hvem er det som elsker Gud? Utifra vår syndige natur er det ingen kan elske Gud. Det er selv egoismen som sitter der. Men det er likevel noen som har begynt å elske Gud igjen med den samme kjærlighet som han elsker oss med. Det er de som Jesus har fått møte med evangeliet om seg. Da begynner du å takke Jesus igjen. Da begynner du ifra ditt hjerte, så skapes det en gjenkjærlighet på grunn av at du ble møtt med bare nåde hos Gud. Det er Guds barn det er snakk om. Kan ikke du leide i ditt hjerte etter den kjærligheten? Men det står fast. Vi elsker fordi han elsket oss først. Og den som etter hans råd er kalt, det skal vi komme tilbake til, hvem det er. Men det står altså noe her. Den hellige ånd som ber for Guds barn, den forbønn vi hørte om i forrige time, det er altså en forbønn for Guds barn, der den hellige ånd bor i hjertet. Og Gud sørger altså for det forunderlige, at alt du må få møte i denne verden, det må tjene, det samvirker til det gode. Hva vil det si for noe? Nå må vi være veldig varsomme. Det gode her, det betyr ikke det at du skal ha det så godt i denne verden. Nei, vi må få ta del i lidelser og vann. Denne koronavirusen, den tar Guds barn akkurat som den tar andre. Sykdom og død, Guds barn som andre. Vanskeligheter og problemer kan oppstå for Guds barn som andre. Og i tillegg så har vi også de plagene som Guds barn får, det Jesus bor i hjertet. Gud har aldri lovt oss noe paradis her på jord. Nei. Ikke på denne jord, som vi har hørt om tidligere. Men Gud greier altså det forunderlige. Til og med det som var så meningsløst og uforståelig som skjedde, så kan Gud greie å føre det slik det skal være med og tjene til at du skal nå det fullkomne Guds rike. Dette forstår ikke vi. Vi hørte jo her til og med om altså det verste, altså selve døden, det at det legemet, det er jo så trist å tenke seg til at det er de vi har vært sammen med, og så er det noen som kommer til det stadiet da legemet, det dør. Men med det har altså Gud greid å gjort det sin tjener. Vi hørte her tidligere at når et menneske dør og legemet blir lagt i grav, da er du fri, det gamle mennesket. Også det råpet som vi møtte i kapittel 6. Jeg er elendige menneske, hvem skal fri meg fra dette dødens legeme? Fullt ut skjer det den dagen du dør. Da er du for evig ferdig med det. Gud være takk ved Jesus Kristus. Så til og med døden, som i seg selv er grufull og en synd følge av synden, det sørger for Gud. Det skal tjene til at du skal nå det fullkomne Guds rike og være fri det gamle mennesket. Men hvordan han også greier også alle de andre tingene som vi møter,
Og når du ser tilbake til liv i livet ditt, så ser du mange ting. Jeg sa du tenkte på livet mitt tilbake i dag, jeg gikk en tur på skauen. Og så måtte jeg tenke på tunge, vanskelige, trasige ting. Og så måtte jeg tenke på til og med også dette. Greier Gud å vende samvirke til deg, at jeg skal nå det fullkomne Guds rike. Du vet om den rike bonden der står om i det nye testamentet. Han som hadde lovene fulle, et drikk og vær glad, slå deg til ro. Du fikk ditt gode i din levetid, sier Gud til han. Han hadde sitt gode i det som hørte denne verden til, og han fikk sitt gode i denne verden. Guds barn har sitt gode, med stor G. Det fullkomne Guds rike. Åndens atro er liv og fred. Det er det som er ditt gode. Og det skal du nå. Så de ting som du måtte få oppleve nå, også resten av ditt liv, det skal du også ta med deg, den trøst. Han lover deg ikke noe dans på roser i den forbindelse. Det er lidelsesgård. Men det du måtte møte, skal Gud sørge for. Det skal tjene til at du kan nå hjem. Det er en trøst. En kjempetrøst. I de ting som vi nå leser om. Og hvorfor er det slik? Ja, nå kommer svaret. Det er av og til vi møter noen som sier, som tar så lettvint på ting og sier, hvis de opplever vanskelige ting, så svarer den, ja, ja, sier de, det er vel en mening med det. Nei, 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 vi skal ikke snakke sånn. Nei. Det kan være så meningsløst det være vel. Men én ting kan vi snakke om, og det er Gud. Og hvorfor han kan ordne det slik, at til og med det som var meningsløst, og vanskelig og håpløst, og som han kan til og med gjøre at det også de ting kan enda samvirke til det at du skal nå det fullkomne Guds rike. Og da kommer svaret her, det er det svaret vi må ha tag i vers 29 og 30. For dem som han forutkjente, dem har han også forutbestemt til å bli likedannet med hans sønns bilde, for at han skulle være den førstefødte blant mange brødre. Og dem som han forutbestemte til dette, dem har han også kalt. Og dem som han har kalt, dem har han også rettferdiggjort. Og dem som han har rettferdiggjort, dem har han også herliggjort. Her kommer grunnen til hvordan Gud kan ordne det slik. At alle ting skal samvirke til gode for sitt barn. Da kommer vi til noe som vi ikke forstår med vår forstand. Da jeg taler om noe her, dem som han forutkjente. Dem har han også forutbestemt til å bli likedannet med hans sønns bilde. Forut. Og tid er det. Det er kjempelenge siden. Vi leser om noe i Efeserbrevet i kapittel 1. Vers 4. For i ham, altså, eller vi kan ta med vers 3 også, lovet være Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, han som har velsignet oss med all åndelig velsignelse i himmelen i Kristus, for i ham har han utvalgt oss før verdens grunder ble lagt, for at vi skulle være hellige og lastelige for hans åsyn. I kjærlighet har han forut bestemt oss til å få barnekår hos seg ved Jesus Kristus etter sin viljes råd. Og lenger ned vers 11, i ham har vi også fått del i arven etter at vi forut var bestemt til det, etter hans forsett som setter alle ting i verk etter sin vilje. Her er det igjen møte igjen, forut, forut, forut. Utvalgt i Kristus, før verdens grunnvoll ble lagt.
Der er altså noen som han, Gud forutkjente. Og her betyr det egentlig han vedkjente de som sine. Hvem var det Gud vedkjente seg som sine? Før verdens grunnlov ble lagt. Jeg sier, jeg ditt og skjønner ikke vi med vår forstand. Her er det noe som i stedet for blir til trøst, for her er det trøst, kjempetrøst altså for Guds folk. Men i stedet for trøst har det blitt til anfektelse og vanskelighet for mange mennesker. Fordi at noen er begynt å lese noe som det ikke står, og tenke noe som det ikke Bibelen sier. Den tanken har dukket opp hos enkelte mennesker. Er det slik at Gud forut har bestemt noen til å bli frelst, og forut bestemt noen til å gå fordapt? Og da har man kommet til den tanken, hvis Gud har forut bestemt meg til å gå fortapt, så nytter det ikke hva jeg gjør for noe. Jeg går fortapt allikevel. Det finner du aldri i Bibelen. Det er et sted som er bestemt for djevelen og hans engler. Og det er også tale om mennesker som kommer til å komme dit. Men det var aldri bestemt for mennesker. Hva betyr dette her? Han forutvalgte oss i Kristus. Han forutvedkjente seg noen som sine. La meg bare prøve å si det enkelt, så enkelt jeg kan det, men vi forstår det ikke med tanken. Gud utvalgte sin sønn til å skulle sone all verdens synd. Alt er ferdig for alle. Jesus døde for alle. Jesus vil at alle skal bli frelst. Men hva skjer? Når vi hører evangeliet om Jesus, troen kommer av hørelsen. Og vi begynte i Romerbrevet her om hvordan det skulle virke troens lydighet blant alle hedninge folk. Guds ord virker den lydighet i ditt hjerte at du tar imot det i tro. Saken er den, for å bruke det uttrykket, der du hører evangeliet om Jesus som døde i ditt sted, som oppstod til din rettferdiggjørelse, da er du gjenstand for Guds utvelgende nåde. Skjønte du den? Da er du i en kjempeheldig situasjon. Du er gjenstand for Guds utvelgende nåde, og der evangeliet får skape tro på Jesus, og du blir et Guds barn. Der blir du blant de utvalgte. Fordi du fikk del i han som er utvalgt til å være vår frelser. Det er ikke sånn at Gud på forhånd har bestemt at den skal bli frelst, og den skal bli frelst. Nei, kan du spørre, er du blant de utvalgte? Da spør jeg deg, kjenner du Jesus som din frelser? Er du blant de som har tatt en tilflukt og han døde for alle dine synder? Og du er ren og rettferdig for Gud i han, da skal du med frimodighet ta til deg alt det budskapet her. Da kan vi også, for du også med frimodighet rose deg og rope om Guds herlighet, litt så vis som du tror på Jesus. Altså, en gang til. Når vi hører evangeliet om Jesus, så er vi gjenstand for Guds utvelgende nåde. Den var tiltenkt alle, og den er for alle, men det er ikke alle som tar imot det. Og du som lytter til nå, enda ikke kjenner Jesus, og enda ikke er et Guds barn, nå har du lyttet til her i Romerbrevet et budskap som vil nå deg til frelse. Og det skal ikke du forkaste, for da går du fortapt. Det skal du få lov til å gjelde for det. Og da skal du få lov til å tro, tenke, var blant deg som Gud forut vedkjente seg som sine. Fordi han vedkjente seg som sine, alle de som fikk del i og kom til tro på evangeliet om hans sønn.
Det er de han har vedkjent seg som sine. Derfor så skal jeg få lov til å regne med det. Tenk, jeg var så heldig, jeg fikk høre evangeliet. Jeg fikk del i frelsen. Tenk at han tenkte på meg, han kjente meg før verdens grunnvoll ble lagt. Jeg var der i Guds tanker, det vil si, jeg var der sammen med Jesus. Og så har han bestemt noe for deg. Dem som han forutkjente, den var han også forutbestemt til å bli likedan med hans sønns bilde, for at han skulle være den førstefødt blant mange brødre. Han har bestemt det at du som fikk del i frelsene, Jesus, du skal bli likedan med hans sønns bilde. Du kommer ikke til å bli Guds sønn i den forstand som Jesus er det, men du skal bli hellig. Uten synd. Og Jesus sin skal innta det heit og fullt. Du er fri, det gamle menneske, i det fullkomne Guds rike. Og Jesus skal være der, som bror blant brødre. Dette har Gud sitt forut, før verdens grunnlov ble lagt. Og så sendte han sin sønn, og så sender han evangeliet utover jord, for at du skal få del i det. Og at du skal få lov til å være med oss og bringe det også til andre mennesker, for at de skal få del i det. Men som sagt, når vi hører det, så er vi gjenstand for Guds utvelgende nåde, og de som får høre det, og ordet får skape tillit og tro i hjertet, tro på Jesus, så skal du få lov til å regne det, tenke hva en av deg som er utvalgt av Gud i Kristus Jesus. Og er også en av deg som han sørger for. Alt det vil møte i liv og har møtt til denne tid og kommer til å møte. Om det er aldri så smertefullt. Han skal sørge for å vende til gode. Jeg skal hjem til Gud. Og da skal jeg få oppleve det. Selv det tyngste og verste jeg opplevde på jord, det var for ingenting å regne mot den herlighet som Gud har stelt i stand for sine. Og det står jo her også i vers 30, og dem som han forutbestemte til dette, dem har han også kalt, og dem som han har kalt, dem har han også rettferdiggjort, og dem som han har rettferdiggjort, den har han også herliggjort. Altså, han kaller det og bringer det evangeliet. Og dem som han har slik har kalt, det fører han inn i samfunnet med seg, dem har han rettferdiggjort, og vi har hørt hva rettferdiggjørelse er. Du fikk høre om han, du fikk den tro og tillit til Jesus og til Guds ord, som Abraham eide, som vi har hørt, han som Gud som rettferdig, tro på han som rettferdig er noe gudelige. Og rettferdiggjørelsen, Gud har fraregnet alle dine synder. Han har tilregnet hele Jesu rettferdighet. Og så står det enda til slutt, dem som han har rettferdiggjort, dem har han også herliggjort. Her tales Guds ord i nåtid om noe som hører framtida til. Gud nevner det som ikke er til, som om det var til. Gud ser for seg allerede den frelste skare, i det fullkomne Guds rike. Så visst og sikkert det er Guds ord, at han kan tale om den han er rettferdig, og den har han også herliggjort. Selv om ikke vår tanke kan skjønne dette og Herre forstå det, så kan vårt hjerte finne en usigelig trøst i budskapet om Jesus. Tenk på grunn av Jesus og det jeg har fått del i han, så har jeg vært i Guds tanker fra før verdens grunn, hvor ble lagt og blir jeg så bitteliten. Men også er jeg i Guds tanker, også med tanke for det fullkomne Guds rike. Han ser meg der jeg står. I den skaren. Slike ting vil Gud du skal regne med.
i lidelseskår her på jord. Det kommer mange tankemessige og teoretiske problemer som ikke vi skjønner. Men det er ikke til skade for. Man kan ta imot Guds ord i sitt hjerte og ved troen. Og få eie det. Nå vet jeg hva du skal komme til å oppleve i årene som kommer. Du som et Guds barn. Og jeg vet ikke hva jeg opplever i morgen for noen gang. Men en ting vet jeg. Den hellige ånd som bor i hjertet, han ber. Og han sukker og ber om det trenger for å komme gjennom denne verden og nå det fullkomne Guds rike. Og Faderen hører, og Faderen sørger for at de med alt det meningsløse de møtte i denne verden, de skal han forsørge for å vende til det gode for sitt barn. Jeg skal hjem. Snart er vi hjemme og står for tronen. Hva gjør det da om solen har oss brent? Når vi med Jesus får plass på stolen, og alt elende er for alltid endt. Så kommer det neste verset. Hva skal vi da si til dette? Er Gud for oss? Hvem er da imot oss? Underforstått, er Gud for oss, så hjelper det ikke hvem som enn måtte være imot oss. For oss på grunn av Jesus. I Jesus, ved Jesus, gjennom han, er Gud for oss. Tenk om alt og alle stod deg imot. Kan godt være du opplever det, du som lytter til deg. Det er mange imot det, det står imot det, og så videre. Er Gud for oss? Hva betyr det så om alt og alle var imot oss? Eller skulle vi snu på det og si som så, er Gud imot oss? Hva hjelper det om hele verden bar oss på sine vinger? Da var vi fortapt. Den som tror på sønnen har evig liv. Men den som ikke vil tro på sønnen, skal ikke se livet. Og Guds vrede blir over ham. Der er Gud imot. Men i Kristus, Gud er for oss. Hvem er da imot oss? Det er triumfrope. Da er vi kommet så langt at nå har vi bare en time igjen. I Romerbrev 1-8. Og den skal vi vente med til neste gang. Takk for nå.